Hei sann og hjertelig velkommen til en ny video. I dag så skal vi rydde og ordne litt i stallen og gjøre litt endringer og sånn. Jeg er for det første også fortsatt litt syk. Jeg har vært syk noen dager nå, så det er derfor jeg er litt sånn tett og halvslapp. Men jeg klarer fortsatt å være i stallen og ordne og styre på. Jeg skal vise etterpå, men i stallen her så har jo et stevnskap liksom stått her. Og da har jeg også hatt salen min inni der, fordi at det har liksom bare vært en sånn midlertidig løsning. Fordi det har liksom ikke vært noen stevner uansett som jeg trengte stevnskap til. Så da har det vært like greit å bare stoppe alt av utstyr, eller mye av utstyret inn i det stevnskapet, og jeg har hatt mye greier opp på toppen på det stevnskapet. Og nå har det jo vært stevner hvor jeg har hatt bruk for det stevnskapet, og det kommer også til å være flere stevner hvor jeg har bruk for det stevnskapet, og jeg har jo liksom, jeg kan på en måte ikke ha det, eller det kan på en måte ikke brukes på den måten lenger, for nå trenger jeg jo det stevnskapet. Så da må vi ha en annen løsning, og i fjor vinter tror jeg det var, så kjøpte vi 2 ganske svære skap for å ha inn på det salrommet som jeg hadde før. Nå har jeg heller alt utstyret framme her i stallen. Ja, jeg synes det er litt mer lettere å ha alt litt sånn tilgjengelig i stallgangen, for det går mye kjappere, og spesielt på vinteren og sånn, når det er kaldt og man bare vil være effektiv raskt, så er det veldig deilig at alt utstyret er veldig lett tilgjengelig og veldig lett å holde ryddig her også, synes jeg. Nå har det vært rotete i det siste, fordi det har vært litt sånn mye stevner og litt mye sånn, ting har ikke vært helt ferdig, men poenget eller planen er i hvert fall at de skapene som vi kjøpte i vinter, de skal vi nå sette opp her, og så skal vi få opp, eller der er det allerede salhengere inni også, men planen er at jeg skal få rydde inn mye av utstyret inn i det skapet, så det tror jeg også blir veldig satisfying. Så blir det veldig deilig å få ryddet unna litt ting. Nå er det kjemperotete her. Og det er ting overalt, og det er liksom ikke noe optimalt sted å ha salene. Så de har vært litt utsatt de siste dagene, men nå skal vi endelig få ut det skapet. De er ganske store, så det blir nok ikke veldig lett, men jeg håper at vi får det ut. Det burde gå, og vi setter opp begge to, eller bare det ene, det vet jeg ikke. Jeg får uansett plass til det jeg trenger i det ene. Så selvfølgelig får jeg plass til begge to, så er jo det pluss, men ja, vi får se litt. Vi skal i hvert fall prøve å bare få de ut, for det er jo en challenge i seg selv, for å si det sånn, så vi får se hvor vi får til i dag. Men jeg tenkte å få ta dere med. Det er kanskje litt gøy og satisfying å se på litt sånn speed clean. Jeg vet ikke om det blir mye fortfilm, men ja. I hvert fall når jeg rydder i stallen, og da får dere også sett litt hvordan det nye systemet blir nå. Foreløpig så blir det jo kun liksom bare et skap, så det kommer jo ikke til å se sånn helt mega perfekt ut, men planen er at det er mulig å liksom bygge inn det skapet så at det ser sånn integrert ut, så det tror jeg også blir veldig bra, men det er jo ikke noe vi får til i dag, men det er i hvert fall planen videre, og det er mulig å gjøre liksom, så det er jo noe vi kommer til å gjøre etter hvert. Jeg har også lyst til å få på håndtak og sånn, og kroker på de, eller ikke kroker, men herregud, hva heter det? Sånn håndtak, ja. For da blir det litt enklere å åpne det, fordi det er litt sånn vanskelig å åpne. Men jeg tror i hvert fall at det blir veldig, veldig bra. Det skal bli veldig deilig å få ryddet opp litt her nå. Nå har det vært litt rotete de siste dagene og sånn. Jeg har også vært syk, så jeg har heller ikke ridd. Så derfor har det også blitt litt sånn bomba. Jeg har vært litt begrenset av mye jeg har kunnet rydde også når jeg har vært syk. Det er jo liksom, ja. Jeg tenker i hvert fall at nå skal jeg i hvert fall bare ordne litt med hestene her og sånn, og så skal jeg ta dere med etterpå når vi skal begynne å ordne og rydde. Stallgangen er ikke kostet, og det er megarostet her. Men, hva skulle jeg si? Det her er jo liksom, det her skal vi ikke gjøre noe med i dag, men greia er at, ja, dere ser jo det er veldig mye greier her, men det går egentlig veldig fort å rydde opp. Her skal det jo selvfølgelig komme betong etter hvert, men det er ikke planen akkurat nå å begynne å ordne med. Men her ser dere at det begynner å bli ganske rotete. Jeg har jo hatt den her, har stått her hele tiden. Og så har jeg stevnskapet her. Det er jo heller ikke betong hele veien her, og det blir liksom en kant. Så skapet kommer liksom til å bli inntil her da, og ikke hele veien bort dit. Men etter hvert så skal vi jo ha hyller liksom der, og så betong her. Men første oppdrag nå, holdt jeg på å si, er å få opp det skapet, få inn salene og utstyret og sånn, og rydde opp og sånn. Den her skal nok ikke være her lenger,
Men ja, det er for en start. Så det tror jeg blir veldig, veldig bra. Sånn, nå er det en god stund senere, og vi har fått ut skapet. Det er megabomba bak meg, som dere ser. Og klokka begynner å bli en del også, men det tok faktisk ganske lang tid å få det ut. Så her er skapet, og her er hvor det skal stå, sånn hvis dere ser i forhold til stallen. Alt det rotet her skal jeg selvfølgelig rydde. Jeg beklager hvis det er dårlig lys. Jeg har lys her, men det blir så... vet dere, flimrete, liksom, det blir ikke noe bra, så jeg må gjøre noe med innstillingene for at det skal bli bra, så jeg skal få fiksa det. Men inntil videre, det går an å se enda, det er ikke så ille. I hvert fall, det skal folk stå her. Ja, det er en del flis her, jeg skal koste vekk. Og her så ser dere det mangler liksom en sånn der, det er en plata bak, men det er et ganske, altså det skapet her er ganske dårlig kvalitet. Så det er ikke sånn mega god stand akkurat nå. Det har jo stått et år nå, og på en måte vært lagret, og så tåler det er jo ikke laget for å bli flyttet på. Så det er derfor det har, ja, dere ser jo, måtte jo liksom legge under noen greier her, og det er litt sånn skjevt og sånn, og det mangler en plata bak, for den var bare helt ødelagt. Men i hvert fall planen er, det skal i hvert fall dører på her, det skal også på en skuff til der, men den er sånn, jeg vet ikke om den er ødelagt eller bare helt demontert, men altså, det er helt utrolig hvor dårlig kvalitet de skuffene her er, og generelt det skapet. Det er liksom, ja, de er vanskelig å dra så man får de ut, men de er skikkelig sånn harde å dra ut, i hvert fall den her. Så det er veldig kjipt at alt har blitt så ræva kvalitet. Men jo, i hvert fall så skal jeg ha salene mine her. Jeg har 3 saler, men jeg bruker 2 av dem, men jeg har 3. Så jeg skal i hvert fall skru opp her, så det blir noe greier her så vi får skrudd det opp. Men det skal vi ikke gjøre i dag. Og her så blir det sjabrakker og dekken og litt sånn ting man bruker til hverdag, eller i hverdagen. Og eventuelt noe greier i de skuffene. Jeg tror jeg har fått fiksa det med lyset til flimmer. Kan at de gjør det, jeg vet ikke. Men jeg håper at dere overlever hvis de gjør det. Men jeg står i hvert fall her, for det ble ganske mørkt i stallen. Egentlig ikke for min del, men på kamera så det veldig, veldig mørkt ut. Men jeg står i hvert fall her med en del sjabrakker, så jeg tenker at jeg skal ha de liksom her, fordi da er salene her, og da er de veldig lett tilgjengelig. Så, men jeg vet liksom ikke... Oi, den var veldig skitten. Men skal vi se. Ja, jeg tenker at jeg kan ha de den veien, kanskje.
sånn, og så skal jeg hente resten. Jeg vet at skjærbrakken min er kjempeskitten, jeg skal vaske dem, men nå tenker jeg at jeg bare legger inn alt, også, sånn at jeg vet hvor ting skal være og at det får plass, og så får jeg vaske åren litt sånn etterpå, liksom. Sånn, nå har det gått litt fremover igjen. Jeg har lagt inn en del ting. Her er skjærbrakkene som ble så i sted. Den her må jeg også få vasket, for jeg skal jo på stevne med BC i helga, og da kommer jeg sikkert til å bruke den her. Så det må jeg huske å gjøre. Her har jeg lagt padden enn så lenge, men jeg kommer nok til å ha dekken her, og så heller legge padden oppå salen eller noe, for det er mye lettere sånn i hverdagen. Og så her har jeg begynt å fylle med en del dekken. Det begynner å bli høst nå, så det er nok ikke så lenge til det blir rumpedekken eller lendedekken hver. Så her har jeg et vanlig ullteppe. Jeg har også et til, men det er veldig mye dekker som ligger i hengeren, så jeg får liksom ikke lagt inn alt nå. Her er et Kentucky-dekken og sånn Agria regndekken med sånn flis. Det er veldig greit nå på høsten, for det er jo vanntett. Og det her er også til å longere med, eller walker-dekken da, som er vanntett. Så det er veldig deilig, spesielt på høsten, som det regner en god del, eller kan regne litt mer og være litt mer fuktig, så da er det greit å ha den her over. Jeg pleier å ha det over det Kentucky walker-dekkene, fordi jeg synes det er praktisk, og da holder de seg varme og tørre, hvis man bare skal jogge de litt kjapt. Og så her har jeg litt flere lendedekken i ull. Veldig praktisk å ha mange et sånn golden stripe-dekken og et sånn refleksdekken-greier, som også er vanntett. De her tror jeg er størrelse pony eller noe, så jeg tror ikke de passer. Men ja, man får ikke nok lendedekken nå på høsten og vinteren. Jo, det jeg skulle si var at man får ikke nok sånn lendedekken og rumpedekken og sånn som jeg kaller det. Man får ikke nok av de på vinteren. Spesielt nå som jeg har, eller gir 2 hester hver dag, og de blir svette, og det regner eller det er fuktig, og det rekker ikke å tørke til neste hest eller neste dag, for den saks skyld. Så er det veldig deilig å ha bare veldig, veldig mange. Og de fra Horse Guard synes jeg faktisk er veldig fine. De sitter veldig fint og har veldig fin passform, og ser veldig ryddig ut også, og de er jo ikke veldig dyre, for å si det sånn. Jeg skal også forresten på stevne i helga med BC, det gleder jeg meg veldig til. Jeg skal ri på lørdag og søndag er planen, men jeg har ikke meldt søndagen fordi jeg vil se litt an hvordan det går an på lørdag, med tanke på hvilken klasse jeg melder. Men det blir i hvert fall veldig bra. Jeg har tenkt til å vlogge begge dagene. Jeg tror jeg lager 2 separate vlogger til hver dag, fordi det er litt gøyere å kanskje se hver for seg, men jeg skal prøve å lage de så lange som mulig. Så absolutt det er mye gøyere når de er mye lengre, og jeg prøver virkelig å lage de mye lengre, som jeg snakket om tidligere. Men jeg tror det blir veldig gøy. Nå er det jo, som jeg også sa i forrige video, eller videoen før der, men det er jo nå på høsten og sånn, så er det mye stevner som jeg skal være med på, og jeg gleder meg veldig mye til å vlogge og dele og vise og sånn. Jeg håper i hvert fall at det blir suksess den helga her på stevne, så vet dere det at planen er å få ut en stevnevlogg, eller 2 faktisk, og det kommer også mer stevnevlogger nå fremover, er planen. Så det blir veldig, veldig gøy, og ja, BC og Tia føles egentlig veldig fine ut, utenom at Tia har vært veldig sprek, som dere sikkert har fått med dere. Begge hestene føles egentlig veldig freshe og fine ut. Jeg merker absolutt at det begynner å bli høst og kaldt ute, og hestene begynner å bli litt ekstra spicy nå. Men ja, man skal ikke klage enda, fordi vinteren er ikke her enda, og da blir de sprek da. Men i hvert fall, jeg tenker at jeg fortsetter i morgen. Jeg får bare klippe inn og fortsette i morgen og håper at jeg rekker det. Så skal jeg fôre litt hester her og avslutte litt i stallen, og så ses vi i morgen, for dere blir det jo 1 sekund. Men det er i hvert fall det jeg rakk å gjøre i dag. Jeg har i hvert fall fått lagt inn en del ting, og bare det å få ut det skapet her var jo en jobb i seg selv. Fordi det er jo ganske tungt og knotete og hele pakka, men vi fikk det i hvert fall til. Det var i hvert fall veldig deilig å få inn utstyret nå i et skap. Det har jo gått akkurat ellers, men nå er det deilig å endelig få det inn. Spesielt nå for vinteren så er det deilig at ting er veldig sånn lettvint og effektivt og sånne ting, så det går fort. Det er jo selvfølgelig veldig greit året rundt, men nå var det veldig deilig å få på plass, så
Det jo lurt å få gjort mest mulig her før vinteren, fordi det ikke gøy å holde på i kulda. Så nå det et par dager senere. Jeg rakk ikke å filme noe mer eller gjøre noe mer i går og over i går. Det ble litt hektisk, men vi har i hvert fall fått skrudd opp bak meg salhengerne. Så jeg skal fortsette i dag. For det første så har mamma skrudd opp sånn der, og hestene har jo mulighet til å gå inn og ut fra boksene sine, og så de paddock utenfor. Og det for de går liksom inn og ut døgnet rundt, så de har på en måte tilgang på paddock døgnet rundt og liksom kan velge. Men, og vi skal jo få på dører etter hvert, sånn at vi kan på en måte stenge de inn eller ut i forhold til sånn, ja, hvis det regner eller hvis vi møkker og de inne og sånn. Men vi har liksom ikke helt, eller vi har ikke fått opp døren. I hvert fall, som midlertidig løsning så har vi skrudd opp sånne der, kroker, eller sånne rundinger eller hva det heter, så at vi kan henge opp sånne der stable guards for å stenge de ute da. Så det har i hvert fall fått skrudd opp, så da kan jeg på en måte få stengt de ut eller inn i forhold til hva jeg trenger, så det har jo vært veldig hjelpsomt og gjort ting litt lettere, så det jeg veldig fornøyd med. Og så har mamma også skrudd opp salhengere inni her. Det kun 2 salhengere. Jeg trenger egentlig 3, for jeg har 3 saler. Men ja, det har blitt skrudd opp, og så skal vi også skru på dører og sånn på skapet. Og så har mamma også skrudd opp flere sånne oppbindingskroker, sånn at jeg kan binde opp 2 hester i stavgangen, og ikke bare 1. Det jo sjeldent at det skjer, men jeg synes det veldig deilig å ha mulighet til å gjøre det. For det litt koselig å stå stall på hvis man skal ri 2 sammen eller sånne ting, så det deilig å få på plass. I dag så skal jeg bare fortsette å rydde inn i skapet, få inn alt, få ryddet av stallen. Det bomba her, det har jeg bare eskalert egentlig de siste dagene, for det har vært veldig, veldig hektisk. Og ja, det pissregner ute, det seriøst innsjø utenfor. Det lenge siden det har vært så vått her. Så nei, jeg må bare få ryddet opp alt her egentlig. Jeg skal også barbere BC, eventuelt Tia om jeg rekker. Hun skal jo på stedet i helga, som jeg sikkert har sagt 10 000 ganger i denne videoen her. Men det i hvert fall planen, så jeg bare tenker at jeg vlogger litt fortløpende av den dagen her, og tar dere med når jeg skal barbere, og eventuelt, jeg må egentlig få riddo i dag også, men jeg prøver å drøye så lenge som mulig og se om det slutter å regne, for det ikke veldig keen på å ri ut i regnet, men jeg skal i hvert fall ta ferdig det her først, og så begynner jeg. Så sånn her ser det foreløpig ut. Det jo, ja, som du ser her så det jo liksom en plate bak. Den har blitt litt sånn, blitt litt fuktig, men det har ikke så mye å si egentlig. Den jo tørr nå. Men det mangler jo en plate bak her. Men jeg tenker at jeg får fikse senere. Og så kommer det altså dører foran, så synes jo ikke så mye, da egentlig ingenting å si, det bare at det ikke så pent. Men ja, det skal uansett, planen for det blir i hvert fall en slags list her foran og sånn etter hvert, og vi skal også bygge inn liksom med skap her, og så hyller nedover her. Her har også mamma skrudd opp, ja det veldig rotet her, men her har mamma også skrudd opp en til salhenger faktisk, så jeg nå. Så da kan jeg henge opp en sal der også. Så må jeg fylle inn resten av sjabraken. Den må jeg virkelig få vasket i dag, kommer jeg på nå. Sånn at den tørr til helga, og ja, her har jeg lagt inn alle dekkene som dere så. Jeg skal også hente litt dekken i hengeren. Ja, her har mamma også skrudd opp sånne her. De stripsa rett og slett. Jeg tror det fordi at det skal ryke hvis en hest får panikk, men da det i hvert fall mulighet å binde opp en hest her, og så bare fester jeg leietauet på andre siden her, fordi det jo ikke sånn at jeg skal binde opp, eller bruke det så ofte, men det deilig å ha. Hesten står og knasker på litt høy også imens. Så ja, hei. Men nå har jeg bablet i 100 år, så nå skal jeg, eller nå får dere i hvert fall se fortfilm av at jeg rydder inn og sånn. Jeg skal starte med salene, og så legge inn litt dekken og sjabraker og alt mulig resten.
fant faktisk noe veldig gøy. Jeg fant masse bilder og fra som jeg har printet ut. De her for det hadde vært litt gøy å få hengt opp, men jeg vet liksom ikke hvor jeg skulle hatt det. Og så har jeg heller ikke rammer, men jeg må ha en løsning, men jeg vil bare vise. Fordi det her en stund siden jeg kjøpte da, men jeg glemte litt at jeg hadde det. Men her med Oddemann. Men det hadde jo vært... Jeg har liksom ikke nok vegger enda. Her med roller, det her synes jeg veldig fint. Det her og skulle jo virkelig ha fått hengt opp de, for de veldig fine, synes jeg. Her også ganske mye bilder som jeg har printet ut da jeg var liten. Det her veldig gøy da, fordi man tror kanskje at det samme hest, men det faktisk det her jo gammelt da, men det Echo og det Surprise, de jo twins. Prikk like, samme klasse og hele pakka. Det var litt gøy. Og så har jeg mye... Det veldig mye som jeg fra når jeg liksom var mindre. Men det hadde vært litt koselig med en sånn bildevegg. Her roller fra Oslo Horse Show. Her og... Jeg vet bare ikke hvor jeg skulle hatt det, liksom. Roller. Her Oddemann fra NOF. Det mye gøy her. Her også var med Echo. Ja, jeg har jo drevet med Monty Games også, for de som ikke vet det. Det var en periode i livet... Altså, jeg har drevet med seriøst alle greiene først, som den ene, altså... Jeg drev jo litt med Monty Games, da det var i tillegg til sprangridning, egentlig bare fordi jeg ville ha en ekstra hobby, så da... Surprise var jo faktisk ekstremt flink og god i Monty Games, og mammaen hennes har jo faktisk vært gamespony, så det veldig gøy å tenke på. Men Monty Games faktisk veldig gøy, men det ble litt mye på en gang når man også drev med sprang. Men ja, dere ser jo, det mye gøy her, som jeg glemmer at jeg har både gjort og hatt. Her også jeg, hva heter det, grimeskilt til Oddemann. Ser dere? Så jeg skulle virkelig ha fått hengt opp et eller annet sted. Men det var jo gøy at jeg hadde det. Skjønner ikke hvor det skulle vært. Det jo plass over tavla mi ved utgangen. Ja, jeg får tenke litt på det, men det var litt gøy å vise og se selv. Det var en god blanding her. Det meg og bestefar som har sittet og printet Villmann når jeg var mindre, fordi jeg var ekstremt god på å printe veldig mye greier. Så ja. Sånn, nå tror jeg at jeg har kommet ganske i mål. Mangler jo selvfølgelig skapdører og den siste skuffen. Men ellers så det egentlig ferdig. Jeg tror jeg har lagt inn alt jeg skal ha her. Kan jeg begynne her? Her har jeg salene mine, og så har jeg padden. Ja, det ble jo veldig bra. Den greia bak her jo litt skeiv, men det ble jo bra uansett. Og så her så har jeg Kentucky-dekken, sånn trittetepper og litt sånn. Walker-dekken, vaffel eller sånn tørkedekken. Her har jeg alle sjabrakkene, eller jeg rydda akkurat, så jeg har lagt en del sjabrakker i en pose som skal vaskes. Men her har i hvert fall sjabrakkplassen jeg legger, eller her så har jeg liksom bare de sjabrakkene som jeg bruker liksom oftest, eller ja, så har jeg noen som jeg ikke bruker så ofte, men ja. Så den her funker greit til det, eller det nok plass til det liksom. Og inni her, skal vi se, i den skuffen som kjempehard å åpne. Så først så la jeg egentlig belegg og alt sånn her inne. Men den skuffen så hard å åpne, så jeg orker liksom ikke at det skal være hverdags, for jeg bruker jo de beleggene hver dag. Men jeg bare har lagt litt sånne ting som jeg ikke bruker veldig ofte, litt sånne ting til overs. Stigbøller, pad, refleksvest, sånne regnskjeps og stigbøllereimer og i svart.
Ja, så det litt sånne ting jeg egentlig ikke bruker sånn veldig ofte, men som jeg skal beholde på en måte. Og inni her så har jeg belegg og sånn, og så har jeg sporeplata. Det stendebelegg forresten. Så, og ja, sporeplata til Tia, den bruker jeg ikke sånn veldig ofte. Og så kommer vi opp her. Her har jeg ulltepper og noen sånn lineropplegg og noen sånne andre stalldekken-ting. Og så har vi masse rumpetepper eller lendedekken, som jeg kaller det. Og enda mer lendedekken og ja, litt forskjellig. Så jeg veldig fornøyd med hvordan det ble. Jeg føler at jeg fikk plass til det jeg trengte å få plass til, egentlig. Ja, deilig å få opp salene og sjabrakkene der og sånn, så det ble veldig, veldig deilig. Jeg veldig fornøyd, så nå blir det å få på siste skuffen og dørene og sånn. Det fikser jeg mamma kanskje litt senere, eller mamma fikser det. Og så her så har jeg jo den andre salen min, som Roller sin gamle og Oddemann sin gamle sal. Så den henger der, og en hjort og ja, litt sånn forskjellig rot egentlig. Men ja, jeg ble veldig, veldig fornøyd i hvert fall med den delen her av stallen nå. Endelig så fikk jeg ryddet opp de tingene. Her også så har jeg ryddet og ordnet litt. Her hadde jeg alle sjabrakkene før. Den her skal jeg ta min og vaske. Men den skal ikke være det. Men her har jeg i hvert fall de grooming deluxe-tingene som jeg egentlig ikke bruker så veldig ofte. Her tror jeg ikke det noe inne heller. Ja, det går ikke an å åpne fordi den sitter fast der. Men ja, jeg bruker den uansett ikke. Så det står her som pynt enn så lenge. Det her et litt rotete hjørne, men mer ryddig enn det var før i hvert fall. Og så har jeg jo, ja, det her har jo hengt her hele tiden. Dekken henger og sånn, det jo alltid kjekt å ha, så de kan få være der. Og den her, vet dere, boksen her, så det ja, noen få regndekken, men her også så har jeg plass til å fylle opp med mer dekken igjen, for nå har jeg ryddet mesteparten av det som var her inne i det skapet. Støvlene mine og alt mulig greier. Her litt sånn rot egentlig, litt sånn bilder og sånn som jeg ikke har plass til her. Ja, litt sånn rot rett og slett. Men mer ryddig enn det var tidligere, så det ikke så ille da. Jeg veldig usikker på hva jeg skal gjøre med den delen her og den delen her. Hvordan jeg på en måte skal innrede det. Jeg vil jo ha det på litt sånn samme design som jeg har der. Nå det veldig, veldig rotete. Men jeg vil jo på en måte at alt skal henge litt sammen bortover her, at det ikke skal være sånn random. Så vi må finne ut en bra løsning, men det begynner å bli litt mer ryddig her nå.